Ja, god morgen alle sammen. Da vi altså nok en gang kommet dit at vi skal oppsummere et år og kikke litt inn i det nye året som kommer. Og som de fleste av dere sikkert vet, så har vi jo styremøte nå etter onsdagsmøte, og det er da det møte der jeg legger frem mitt forslag til virksomhetsplan for neste år for styret. Så det er alltid en spennende dag å se hvordan diskusjonene i styret da går. Jeg hadde tenkt å begynne med å si litt om Nasjonal helse- og sykehusplan, som jo er et viktig dokument for oss. Det setter retning for utvikling av sykehusene i året fremover. Nå er det jo riktig nok sånn at den fortsatt ikke er vedtatt. Det blir en prosess i Stortinget, og det siste vi hørte ministeren si var at de håpet på å behandle den før påske. Men når denne planen er ferdig, så blir jo det kanskje det viktigste dokumentet som gir overordnet styringssignaler til sykehusene for årene fremover. I denne planen så er det en oppdatert fremskriving av befolkningsutviklingen, som jeg synes det er verdt å merke seg. Og den er det jo ikke noe diskusjon om, det er en faktabeskrivelse som det er bred tilslutning til. Det er ganske dramatisk. Det blir 1 million flere innbyggere i Norge fra i dag og frem til 2030. Det blir en økning på 50% i antall innbyggere over 70 år. Og det som kanskje er det mest dramatiske, det er denne kraftige sentraliseringen som man ser med forandringen i farge på kartet her. Her er det sånn at jo flere mørke felter, jo flere kommuner med en høy andel innbyggere over 70 år. Så det som disse bildene viser, det er jo at befolkningen flytter seg relativt sett sørover og til de store byene. Fremskrivingen viser en moderat befolkningsøkning i Nord-Norge. Nesten hele økningen kommer i Tromsø og Bodø, og veldig mange av de små kommunene får en dramatisk nedgang i antall innbyggere i yrkesaktiv alder. Det betyr at det er nødt til å bli endringer i helsevesenet. Vi kan ikke klare denne veksten hvis vi fortsetter å jobbe som før. Og det betyr at helsetjenesten i kommunene blir enda mer avhengig av god samhandling med oss og av den kompetanseoverføringen og samarbeidet som vi er pålagt å gjennomføre. Så er det jo noen overordnede prinsipper i denne planen, og de kommer ikke uventet på oss. Men jeg synes det er verdt å nevne dem likevel. Det første prinsippet er jo dette punktet om at pasientene skal delta mer aktivt i beslutninger om egen behandling. Det kommer vi tilbake til underveis i innlegget mitt, men det er altså en utvikling fra informerte pasienter til pasienter som medvirker mer aktivt i valg om behandling enn vi kanskje har hatt tradisjon for, som det er en ambisjon om. Så er det et langt kapittel om utfordringer med å utdanne nok ansatte i riktig antall og med riktig kompetanse, der vi har et stort ansvar for å samarbeide med universitetet og fylkeskommunen om å få det til. Så er det viktig at de sier at nå er det ikke bare helsepersonell som skal jobbe i team, men sykehusene skal jobbe i team. Og der tenker jeg at det er på en måte bare en klar videreføring av den organiseringen vi allerede har, med UNN som et sykehus som består av 3 sykehus og mange DPS og mange ambulansestasjoner. Så dette er et tydelig signal om at den organiseringen blir videreført, og det blir et enda tydeligere krav, kanskje spesielt til oss som har daglig tilholdssted her i Tromsø, om å arbeide i team med våre kolleger i blant annet Narvik og Harstad. Og det siste hovedpunktet er dette med kvalitet, som vi skal snakke mer om underveis her, som det styrende prinsippet for både ledelse og organisering av det vi holder på med. Sånn har de tegnet ut dette med sykehus som arbeider i team, med regionsykehusene som før, og en av de tingene som er veldig bra i planen,
det jo at regionsykehusene tydelig definert I sine roller. Og planen foreslår som før at det fire regionsykehus, UNN og St. Olav og Haukeland og OUS. Så det en bekreftelse på at UNN sin rolle som et sykehus på det mest avanserte nivået I norsk helsevesen skal videreføres. Så det jo en vanskelig diskusjon om hvor mange sykehus som skal være store og små akuttsykehus. Sånn som dette ser ut I planforslaget, så det jo tydelig lagt opp til at UNN Harstad skal være et stort akuttsykehus. Og så det altså en diskusjon om hvorvidt UNN Narvik skal få endringer I sine akuttfunksjoner. Den diskusjonen legges nå opp til at vi må leve med lenge. Beslutning av planen I Stortinget I løpet av våren, og deretter en prosess som Helse Nord RHF får ansvar for, og som vi vil bli involvert I. Og deretter en beslutning som ligger sannsynligvis ett til ett og et halvt år fram I tid. Og jeg tenker at det en stor utfordring for oss alle sammen å ta denne diskusjonen, men å samtidig bevare så gode samarbeidsforhold som mulig internt I UNN gjennom en sånn prosess. Det kommer helt sikkert til å bli krevende, men det ikke desto mindre viktig at vi får det til, og at vi har respekt for hverandres synspunkter på tvers av lokalisasjonene gjennom de diskusjonene. Hvis man ser forslaget til Nasjonal sykehusplan opp mot UNN sine strategidokumenter, som de fleste av dere forhåpentligvis kjenner, så tenker jeg at vi har truffet ganske godt I det strategiarbeidet vi har drevet de senere årene. Det få ting I Nasjonal sykehusplan som kommer overraskende på oss. Både den overordnede strategien vår og den visjonen som vi har om at det resultatet for pasienten, resultatkvaliteten som aller viktigst, og de målsetningene vi har satt, og det arbeidet vi har gjort I strategisk utviklingsplan som styret vedtok tidligere I år. Alt dette passer veldig godt inn I de overordnede føringene som vi nå får gjennom sykehusplanen. Som dere vet så vi I sluttfasen med å ferdigstille de strategiske utviklingsplanene for den enkelte klinikk. Og det et arbeid som jeg bare fortsatt oppfordrer alle til å engasjere seg I, følge med på. Og det viktig at vi har planer på alle nivåer I UNN som kompatibel med de styringssignalene vi nå får gjennom denne sykehusplanen. Så skal jeg bytte over til å si litt om hvordan jeg synes det har gått I 2015. Og I 2015 så skjedde det en viktig ny ting for meg, og det var at styret vårt tok et initiativ og sa at det å drive og prioritere I et oppdragsdokument med hundrevis av kulepunkter og I et system der vi måler veldig mange ting, det så vanskelig at styret ønsket å blinke ut fem hovedparametre som de vil ha et spesielt fokus på, eller ville ha et spesielt fokus på underveis I året. Og vi har ikke fått noen signaler om at dette blir endret neste år. Her ser dere de fem parametrene oppsummert. Det altså langtidsventende øverst og fristbrudd og bruk av pasienthotellet og sykefravær og kreftpakkeforløpene. Ventetiden og fristbruddene og pakkeforløpene skal jeg komme tilbake til I detalj. Så vi skal bare si noen ord først om bruk av hotellet. Og da ser dere på den kurven her at det har økt etter at vi åpnet det nye hotellet. Et skikkelig byks opp til at nesten 9% av døgnoppholdene var I pasienthotell I november. Og så det sånn at denne jobben har vi åpenbart fortsatt ikke fullført. Vi også litt usikre på om den måten vi måler det på god, og planlegge å jobbe videre med å utvikle den. Vi har tenkt at vi skal se I hvert fall et halvt års drift til I en sammenheng før vi eventuelt gjør større endringer I måten vi betrakter dette på. Men når jeg ute I møter I avdelingen nå, så hører jeg jo at diskusjonene går. Det stadig forslag til nye ting som burde kunne gjøres på hotellet. For eksempel fra et møte I forrige uke, så
kom det opp forslag om en del mindre akutt ortopedisk kirurgi, håndkirurgi, som det nok er mulig å håndtere med pasienten innlagt på hotellet hvis vi bare klarer å rydde plass til den aktiviteten på dagkirurgisk avdeling på C00. Så vi har et potensial for å lette det kraftige trykket som jeg vet at mange av dere opplever på sengepostene, og det skal vi jobbe videre med i 2016. Sykefraværet er et annet område som styret har rettet kraftig oppmerksomhet mot, og som vi kanskje ikke har jobbet så veldig systematisk med i UNN de senere årene. Det som kurven her viser, det er faktisk en viss reduksjon mot slutten av året her nå. Nå skal man være forsiktig med å tolke kortvarige trender i sykefravær, for det vet vi at det svinger litt. Dere ser at UNN sitt sykefravær lenge har ligget rundt 8,5-9%. Vi har satt oss et mål om at vi i hvert fall burde kunne komme ned på 7,5%. Og det har altså gjort en stor jobb med å lage en rapport som er behandlet i AMU relativt nylig, og som inneholder oppskrifter på hvordan vi skal jobbe tettere med oppfølging av sykefravær i UNN. Det er over 300 ansatte som er borte fra jobb hver eneste dag, og det er klart at det gjør noe med både kontinuitet, kvalitet i pasientbehandlingen og med arbeidsmiljøet. Og dette kommer vi til å bruke mye tid og krefter på å forsøke å følge bedre opp i 2016. Hvis vi så ser på ventetiden som har vært sterkt i fokus i år, så er dette en kurve som viser fordelingen, altså antall pasienter på venteliste, fordelt på hvor lenge de har ventet. Og det som da er slående, det er at den lille stolpen her borte, som er de som har ventet mer enn et år, den har blitt mye, mye mindre i løpet av året. Og det er veldig bra. Det gjør at gjennomsnittlig ventetid nærmer seg det nasjonale måltallet på 65 dager for de som fortsatt står på venteliste. Når vi jobber med å ta unna de som har ventet lenge, så er det klart at da vil gjennomsnittlig ventetid for de avviklede, den vil fortsatt ligge relativt høyt. Her er helt ferske tall fra ledelsesinformasjonssystemet vårt. Og for de som eventuelt ikke kjenner det, så er jo det et system som ligger under ledelsesverktøy på intranett. Veldig mange har tilganger. De fleste som ønsker det kan få tilgang ved å henvende seg via sin nærmeste leder. Og det er altså et verktøy der en hel del veldig sentrale data oppdateres automatisk med noen få dagers mellomrom. Og det som dere da ser her, det er at antall som har ventet over et år er kraftig redusert fra godt over 1000 til et par hundre nå like før jul. Det har flatet litt ut i desember, det er naturlig, for nå går vi inn i ferieperioden. Men her ser vi altså resultatene av en formidabel innsats med både rydding i feil i ventelisten, og det at man har satt inn ekstraordinære tiltak for å gi et tilbud til de som har ventet lengst. Det er veldig bra. Jeg var litt bekymret da vi startet dette arbeidet for at vi da skulle se en økning i de som har ventet mellom 6 og 12 måneder, men det har heller ikke skjedd. Den grønne kurven her er de som har ventet mellom 6 og 12 måneder, og dere ser at den peker faktisk like mye nedover som de med ventetid over et år. Så her er det mye som tyder til at vi har fått til en forbedring i våre pasientadministrative systemer, som det er grunn til å være fornøyd med. Den klinikken som har hatt de aller største utfordringene med ventetiden er jo Neuro-Orto-Rehab-klinikken. De står for over halvparten av den polikliniske aktiviteten i UNN. Og dere ser at de har hatt en formidabel reduksjon i antall langtidsventende, både over 12 måneder og mellom 6 og 12 måneder. Og det er selvfølgelig veldig mye av forbedringer i denne klinikken som ligger bak den totale forbedringen i hele UNN. Men det er grunn til å nevne at noen klinikker har altså helt klart å kvitte seg med de langtidsventende. Det gjelder både barne- og ungdomsklinikken, psykisk helse- og rusklinikken, og medisinsk klinikk er heller ikke veldig langt unna å faktisk ikke ha noen som venter over 12 måneder.
Så vi har noen eksempler på at det går an å få til å nå de målene som er satt når det gjelder gjennomsnittlig ventetid. Så det fristbruddene, disse pasientene som har en juridisk forpliktende frist, og som vi tidligere altså har brutt løftene til over en lav sko. Vi hadde for et par år siden over 250 fristbrudd ved månedens utgang. Og her ser dere at det også har vært en reduksjon jevnt og trutt gjennom året, og jeg tror vi var nede på 18 på det aller minste her i forrige uke, så har det gått opp med en 3-4 nå den siste uka, men det er også her en formidabel forbedring. Og når vi går inn og ser i LIS, altså der får man jo en detaljert oversikt ned på enkeltpersonnivå, så ser vi at hovedårsaken til fristbrudd nå, det er registreringsfeil. Så at det er svært få pasienter som får fristen brutt fordi det er kapasitetsmangel. De få fristbruddene som nå gjenstår, de skyldes nesten utelukkende registreringsfeil. Og igjen så har jeg lyst til å vise fram resultatene for Nordklinikken, som hadde veldig mange. De sto for nesten 3/4 av fristbruddene i UNN og har altså klart å få tallet så langt ned at det er under, eller rundt 10 nå. Så her er det gjort en formidabel innsats. Også på dette området så er det noen klinikker som har klart å holde null ganske stabilt over mange uker nå. Og igjen så er det barne- og ungdomsklinikken, psykisk helse- og rusklinikken, medisinsk klinikk har vel også vært der. Og så ser vi at selv i de klinikkene som har null, så kommer det noen slengere med 1 og 2 nå og da. Og igjen så er det stort sett registreringsfeil. Så vi har fortsatt en utfordring med opplæring, men dette har vært en veldig fin utvikling. Videre til kreftpakkeforløpene. Da blir det mange tall, og det blir litt smått, så dere ser ikke detaljene. Men her er det jo satt to mål nasjonalt. Det ene er at 70% av nye kreftpasienter skal få et tilbud om et pakkeforløp. Og det andre målet er at blant de som får et tilbud om pakkeforløp, så skal 70% få sin behandling startet opp innen en tidsfrist. Og det som vi ser her, det er at for alle de største kreftgruppene, brystkreft, tykk- og endetarmskreft, lungekreft, så når vi dette målet om 70% i pakkeforløp uten problemer. Det området der vi har hatt størst utfordring har vært prostatakreft, og der er det fortsatt, skal vi se hvor den er blitt av, der er andelen i pakkeforløp 34%, og det er jo ikke godt nok, men dette er altså akkumulerte tall fra og med januar til og med november. Og når man har gått inn og sett isolert på november, så er det sånn at da er også nesten alle prostatakreftpasienter inne i et pakkeforløp. Og så er det noen kreftformer her med 1, 2 og 5 pasienter, og da blir det selvfølgelig noen tilfeldige svingninger, så man ikke skal se så veldig detaljert på tallene. Så det overordnede budskapet er at UNN er godt i rute med å gi pasienter med nyoppdaget kreft tilbud om behandling og utredning i pakkeforløp. Når det så gjelder å overholde behandlingsfristene for de som er kommet inn i et forløp, så blir det veldig mange tall. Dere ser at det her også er noen røde, og jeg skal ikke gå i detalj, men bare si at det overordnede bildet også her er at vi når måltallet. Tilsammen så er 74% behandlet innen de tidsfristene som er satt. Og det er kjempebra. Dette er en formidabel forbedring for pasienter som tidligere levde med uvisshet og med konsekvensene av at vi hadde dårlige pasientadministrative systemer på mange områder. Det er rett og slett en betydelig bedring i tilbudet til pasientene. Så her har mange av dere gjort en kjempeinnsats som jeg bare må si tusen takk for i dag.
Så skal jeg si litt om pasientsikkerhetsprogrammet, selv om det ikke blant styret sine fem hovedparametre. Men det jo også en veldig viktig satsing på kvalitet. Og det som dere ser her, det at når det gjelder trygg kirurgi, hjerneslag, forebygging av overdosedødsfall og forebygging av selvmord, så har vi implementert hele tiltakspakken i programmet i alle aktuelle enheter i løpet av 2015. Det også veldig bra. Så ser dere i tabellen nedenfor her at det noen områder, legemiddelsamstemming, forebygging av urinveisinfeksjoner og av infeksjoner knyttet til sentralt venekateter, forebygging av fall og forebygging av trykksår, der vi ikke helt ferdige. Den grønne kolonna viser hvor mange enheter, og her det stort sett snakk om sengeposter, som ferdige. Den gule viser hvor mange som har begynt, og den røde viser enheter der vi ikke har startet dette arbeidet. Når man sammenligner tallene fra desember i fjor til desember i år, så det langt flere i den grønne og gule enn det var for et år siden. Så det fremdrift over hele linja. Og når man bryter dette ned på en plan for hver eneste enhet, her enhetene lista opp nedover på den lange lista her, så ser dere at nå finnes det en dato for Katti, altså her mangler det fortsatt noen datoer i noen røde felter, men jeg vet at det nå finnes datoer, altså en konkret plan for Katti man skal sette i gang med de siste innsatsområdene i absolutt alle enheter i UNN. Den største utfordringen jo legemiddelsamstemming. Dere ser at det her det mest rødt. Det dette tiltaksområdet der færrest har kommet i gang. Og det ikke så rart, for det har vist seg å være kanskje både det aller viktigste og det aller vanskeligste. Dette data fra piloten på hjertemedisin. Her ser dere målinger i ekstranett som viser at man har klart å få til stabilt mellom 80 og 100% av pasientene inn i en samstemming. Sånn at etter mye arbeid på hjertemedisin så har man funnet en måte å gjøre dette på. Det breddes nå ut i hele sykehuset. Det medfører noen endringer, blant annet i kurvearket og i masse nye prosedyrer som listet opp her i DocMap. Så det mye å sette seg inn i, mye arbeid, men de av dere som var til stede på et onsdagsmøte der dette ble presentert for noen uker siden, har jo hørt eksemplene på hva slags feil som vi unngår med dette arbeidet. Og jeg må si at for min del så har det vært en overraskende erkjennelse gjennom pasientsikkerhetsprogrammet og gradvis forstå hvor stor kvalitetssvikten har vært i legemiddelbehandling. Så det her et utrolig viktig område for oss å bli ferdig med og forfølge i hele sykehuset. Det kommer til å være krevende i de papirbaserte systemene som vi foreløpig har for det her. Men nå har vi jo kjøpt inn elektronisk kurveløsning, og den blir implementert i løpet av 2017. Så etter hvert så kommer vi også over på et bedre og mer hensiktsmessig arbeidsverktøy for å gjøre denne viktige jobben. Trygg kirurgi jo et av de innsatsområdene som jeg sier fullt implementert. Det samtidig et område som illustrerer at pasientsikkerhetsarbeidet gjør seg ikke av seg selv, selv om rutinene ferdige og tiltakene implementert. For det her da måling av hvorvidt vi bruker sjekklista stabilt etter implementering. Og da ser dere på den grønne kurven at i Narvik så gjør vi det nesten alltid, bortimot 100% stabilt uke for uke. I Harstad har det ligget rundt 90%, av en eller annen grunn gått litt ned nå på slutten av året. Og i Tromsø så har det vært langt dårligere, ligget rundt 70%, men klatret opp til 85 nå på slutten av året. For de av dere i styret som
nå har virksomhetsrapporten for oktober i sakspapirene deres, så er altså dette tall som er oppdatert for november og som ser atskillig bedre ut. Så det er positiv utvikling her også, men samtidig en påminnelse om at pasientsikkerhetsarbeidet krever et kontinuerlig ledelsesmessig oppmerksomhet og kontinuerlig innsats fra alle ansatte for å holde det nivået vi alle ønsker å møte når vi bruker systemet som pasienter. Disse kvalitetstavlene har vist seg å være et nyttig verktøy for å klare å holde fokuset etter implementering. Dette er et bilde fra ortopedisk plastikkirurgisk sengepost her i Tromsø. De har tatt i bruk tavla relativt nylig. De som har holdt på lengst er sengeposten i Narvik, der de har fått dette til veldig bra. Og nå hører jeg at stadig flere sengeposter og også andre enheter velger å ta i bruk kvalitetstavler og disse korte tavlemøtene for å ha en gjennomgang av målingen sine på gjennomføringsgrad i pasientsikkerhetsprogrammet. Det tror jeg er veldig lurt. Jeg tror samtidig at det er lurt at vi ikke har tredd det ned over hodet på alle sammen. Min intensjon har vært at dette håper jeg at folk oppdager, og at man på eget initiativ fra mellomlederne og dere som er fagfolk, ser at dette er det lurt å gå i gang med. Stikk gjerne innom ortopedisk plastikkirurgisk sengepost, dere andre som jobber her i Tromsø, og se hvordan de gjør det. Da tror jeg dere vil bli inspirert til å gjøre det på samme måte i egen enhet. Så her har jeg lyst til å nevne at oppmerksomheten rundt systematisk kvalitets- og pasientsikkerhetsarbeid, den har jo blitt tredd litt sånn nedover hodet på oss gjennom nasjonal politikk. Sett i ettertid så synes jeg at det nesten er litt pinlig at ikke dette var noe som vi fant på selv fra fagmiljøene, men vi erkjenner jo nå at det er veldig viktig. Så skjer det noe artig, nemlig at nå kommer dette også nedenifra. Dette er medisinerstudentene si interessegruppe for pasientsikkerhet og systematisk forbedringsarbeid. Så studentene har altså selv nå lagt merke til at dette er viktig fagkunnskap, som vi kanskje underviser i veldig liten grad i dagens studieplaner, og selv startet en gruppe som jobber med å sette dette på dagsorden, og som jobber med å få det inn i utdanningen. Kanskje dukker det opp i lignende grupper for sykepleierstudenter, jeg vet ikke, men det er et sånt eksempel på at dette kommer nå både ovenifra og nedenifra, og vi som har noen års erfaring, vi må bare brette armene opp og sørge for at vi henger med i dette viktige arbeidet. Så skal vi gå videre til planen for neste år. Og da tar jeg som vanlig utgangspunkt i det vi har av sammenligningsdata mellom UNN og andre sykehus. Og hvis vi da ser på samdata for 2014, som ble publisert nå i oktober, så viser dataen at på psykisk helsevern og tverrfaglig spesialisert rusbehandling, så er det tilbudet vi gir til våre innbyggere, målt i antall pasientkontakter per 1000 innbyggere, det ligger veldig nært landsgjennomsnittet. Så på dette området har vi i grove trekk et aktivitetsnivå som stemmer med den beste kunnskapen vi har om behovene i befolkningen i den grad landsgjennomsnittet gjenspeiler behovene. Det er noen unntak. Vi ligger litt grann over når det gjelder poliklinikk i barn- og ungdomspsykiatrien. Og så ligger vi ganske markant under landsgjennomsnittet når det gjelder antall døgnopphold i barn- og ungdomspsykiatri. Og vi ligger også ganske betydelig under når det gjelder å gi et poliklinisk tilbud til ruspasienter. Der kan det være noe sånn registreringsgreier. Det er mulig vi registrerer det som voksenpsykiatri. Men dette er i hvert fall områder der vi fortsatt ikke har godt nok tilbud.
Ressursinnsatsen vår, den ligger litt over lønnsgjennomsnittet, ikke mye, men akkurat så mye at jeg tenker at, at det fortsatt et omstillings- og effektiviseringspotensial i denne delen av virksomheten. I somatikken så vil dere huske fra tidligere innlegg at UNN har hatt et høyt forbruk. Når vi nå ser samdatatallene over de siste 5 årene i en sammenheng, så ser vi at det har endret seg gradvis. Og i 2014 var UNN sitt tilbud til befolkningen veldig nært landsgjennomsnittet. Det området vi skiller oss ut på er fortsatt at vi har høy bemanning og dermed høye kostnader per behandlet pasient. Bemanningsindeksen vår lå på rundt 1,2, altså ca. 20% over landsgjennomsnittet i 2014. Så vet vi alle sammen at vi skal ligge over. Det har noe med geografi og vaktordninger og antall akuttmottak og sånt å gjøre. Men vi ligger nok for høyt. Jeg tror vi skal ligge rundt 10-15% over landsgjennomsnittet og ikke 20% over hvis vi skal ha en sunn økonomi. Det andre som virker inn på oss, det er jo to tall i denne brøken. Det er ressursinnsatsen, hovedsakelig i form av bemanning, og så er det inntektene som hovedsakelig henger ihop med den medisinske kodingen. Og den siste har vi forbedret betydelig i 2014, og det er veldig bra. Det slår ikke så veldig kraftig ut når man lager sånne søylediagrammer. Her er UNN i blått i 2014, og det røde er hittil i år, altså hittil i 2015. Dere ser at vi har gått litt opp. Det som er viktig, det er at dere ser at vi nærmer oss det nivået som St. Olav og Haukeland ligger på. Fortsatt litt bak St. Olav og også litt bak Haukeland. Men forskjellene er mindre. Jeg mener at UNN burde ligge over, og det skyldes ganske enkelt at andelen regionsykehuspasienter i UNN er større enn både på St. Olav og på Haukeland. Så det disse tallene viser, det er at vi har fortsatt et potensial for å øke våre inntekter gjennom å gjøre medisinsk riktig koding, og det potensialet må vi bare forfølge også inn i neste år. Her er regnskapet hittil i år. Den røde streken er budsjettet. Dere ser at det er budsjettert med et overskudd på 40 millioner. Vi hang ikke helt med i starten av året, og så har resultatet gradvis forbedret seg, og resultatene nå på høsten har vært nær budsjett. I november var det et overskudd på 1,4 millioner, det er 1,7 millioner under budsjettet. Det er et lite avvik, så dere ser at hittil i år har vi et overskudd på ca. 13 millioner. Så er det sånn at det ligger en ubrukt reserve i desember, som skyldes at lønnsoppgjøret ble litt billigere enn budsjettert, og den kommer til å føre til at vi når budsjettmålene, og vel så det, for 2015. Og det er også veldig bra, for det gjør det enklere å håndtere investeringsbehovene i årene som kommer. Hvis vi så ser på hva vi får å rutte med neste år, så er det sånn at realveksten som vi har fått, den er på 1,8%. Og det er ikke mye. Dere opplever alle at det blir flere pasienter og at vi tilføres nye oppgaver. Kikker vi 5-10 år bakover i tid, så var det ikke uvanlig med realvekst på mellom 5-7% i året. Nå har vi hatt flere år på rad med en realvekst mellom 1-2%. Og det er krevende. Det er et stramt budsjett etter min mening. Helse Nord, RHF, har grevd dypt i egne lommer og kompensert noen nye oppgaver som statsbudsjettet ikke kompenserer direkte. Det gjelder kostnader til den nye luftambulansebasen på Evenes, prostatasenter som vi har fått i oppdrag å etablere,
konkrete kostnader til en god del av fagplanene i regionen som dere kjenner til. Kostnader til fritt behandlingsvalg, overgrepsmottak som vi overtar fra kommunene, og det nye digitale nødnettet. Sånn at takket være disse grepene fra RHF så har vi sluppet unna å dele ut nye omstillingskrav i sluttfasen av planleggingen. Det blir likevel en betydelig omstillingsutfordring i klinikkene. 167 millioner, det er 2,3% av budsjettet i, som vi velger, eller som jeg foreslår for styret, må man vel si her i dag, å omfordele. Og hvorfor blir det så mye omfordeling når det samtidig er en realvekst? Jo, det er fordi at vi gjør jo hele tiden noen mer eller mindre frivillige omprioriteringer i våres budsjett. Og igjen så er IKT-kostnader den største. De øker med 77 millioner neste år, og veldig mye av økningen er noe som vi dessverre ikke ser noen som veldig direkte nytte av, nemlig lisenskostnader til Microsoft. Det er ikke mulig å unngå, det må betales. Og så er kanskje den gode nyheten at veksten i IKT-kostnader, som jo har vært veldig sterkt de senere årene, den blir svakere enn den har vært fra og med 2017. Sånn at jeg er ganske sikker på at det tallet der, det kommer til å være mindre i årene fremover. Så foreslår jeg at vi pålegger oss selv å øke overskuddet fra de 40 millionene som Helse Nord stiller krav om til 90 millioner. Og det er for å skape et økt handlingsrom for investeringer fra og med 2017. Og jeg skal si litt mer om hva jeg mener at vi trenger de pengene til etterpå. Men det er altså viktig å forstå at når UNN har overskudd, så er det ikke sånn at det er noen som putter de pengene i noen lomme eller tar dem ut til et eller annet rart. Overskuddene disponerer vi fullt ut til bygg og utstyr. Sånn at overskudd i et budsjett, det er sparing til utstyr i de påfølgende årene. Da vi gikk med betydelig underskudd i fjor, så dro vi ned vedlikeholdskostnadene. Det er ikke lurt i lengden, så dem foreslår jeg å øke igjen med 15 millioner neste år. Og så ser vi en veldig tydelig utvikling med at vi også i år har budsjettert utstyrskostnader for lavt. Kostnadene særlig til utstyr i den operative virksomheten, de øker med fagutviklingen og overgangen til mindre invasiv kirurgi, og det må vi bare legge inn i neste års budsjett. Så har vi lagt inn en økning på 10 millioner til økte medikamentkostnader. Det handler delvis om biologiske legemidler, men ikke minst om kreft, der det til stadighet kommer nye muligheter for svært viktig og effektiv behandling for pasientene. Så det foreslår jeg å budsjettere opp. Strategien i neste års plan da, det er at vi med utgangspunkt i at aktiviteten nå er nær landsgjennomsnittet, så foreslår egentlig ikke jeg noen endring i det totale aktivitetsnivået i UNN med noen små unntak. Men vi skal altså fortsette dreininga fra døgn til dag. Det blir ubetydelige små justeringer i sengetallet i somatikken. Så er det planlagt en betydelig økning av aktiviteten innenfor voksenpsykiatri og ikke minst poliklinikk på rusområdet. Og det er jo delvis en føring i statsbudsjettet når det gjelder voksenpsykiatri, og delvis et område der vi har ligget for lavt når det gjelder rus. Og så foreslår vi å videreføre satsingen på pasientsentrerte helseteam. Piloten her i Tromsø er jo godt i gang. Vi breder ut til å gjøre det samme i Harstad neste år, og må vurdere å også utvide dette til flere kommuner. Det handler jo om å komme i forkant, forebygge unødvendige innleggelser sammen med kommunene, og støtte tidlig utskriving sammen med kommunene for å både lette trykket på våre sengeposter og bedre kvaliteten for pasientene.
En fortsatt satsing på aktivitetsbasert bemanning det viktigste tiltaket for å bevege oss litt nærmere landsgjennomsnittet når det gjelder bruk av bemanning. Og det viktigste i planen for 2016 vel at jeg mener at vi nå begynner å få dette til også for legegrupper, som av mange grunner har vært den vanskeligste å få til å inkludere i dette arbeidet. Det henger mye ihop med at legene har mer kompliserte tjenesteplaner enn de fleste andre ansatte. Men nå er det min forståelse at denne planleggingen godt i gang i alle klinikkene, også for legene. Så skal vi fortsette å satse på bedre kodinger, som jeg nevnte. Og til sammen så dette budsjettet skrudd ihop sånn at det ivaretar kravene om sterkere vekst innenfor psykisk helse og rus enn i somatikken. Den prosentvise styrkingen av budsjettene til de områdene omtrent den doble av det vi har lagt inn i somatikken. Sånn at hvis somatikken greier å holde sine budsjetter, så kommer vi til å levere sånn som vi skal i forhold til dette viktige politiske styringssignalet. Der er da litt handlingsrom i budsjettet neste år, større enn vi kanskje trodde, og det skyldes at lønnsoppgjøret ble litt billigere enn vi hadde planlagt. Og det som lagt inn i forslagene da for å disponere dette handlingsrommet, det å øke sengetallet til barne- og ungdomspsykiatri, et av disse områdene der vi har et lavt tilbud. Så har det skjedd en del endring i finansieringen av legemiddelassistert rehabilitering for ruspasienter. Det skyldes at de tre andre sykehusene i regionen overtar ansvaret for egne pasienter fra 1. januar. Vi har hatt det til nå. Og det blir litt sånn komplisert regnestykke ut av det, men resultatet at vi sitter igjen med uten dekning for en del av kostnadene til våre egne pasienter. Og det får vi til nå å finansiere uten å dele ut noe mer omstillingsutfordring. Det med medisinske forbruksvarer og medikamenter har jeg allerede nevnt. Når det gjelder kreftpakkeforløpene, så det en tydelig erfaring nå at de påfører spesielt røntgenavdelingen og patologen mer arbeid, og vi styrker bemanningen i de to avdelingene med noen få stillinger neste år. Det hovedsakelig legestillinger, og så det vel en eller to nye sånne kreftkoordinatorstillinger i klinikkene. Det blir tilført. Så har vi hatt en lang diskusjon med Helse Nord om finansiering av gynekologstillinger i Narvik og Harstad etter altså som en konsekvens av den regionale planen for fødselsomsorgen som kom for noen år siden. Den diskusjonen konkluderer vi nå med at UNN legger inn en permanent finansiering av disse stillingene i budsjettet. Så det en litt sånn teknisk sak om fordeling av ISF-inntekter. Mange av dere vil vite at vi fra og med inneværende år så valgte vi å legge ISF-inntektene ned på klinikknivå. Det ser ut til å ha fungert som et hensiktsmessig insentiv for å forbedre kodinga, og de klinikkene som klarer å skape større inntekter enn budsjettert, de får beholde de inntektene. Ulempen har selvfølgelig vært at diagnostisk klinikk og OPIN-klinikken, som jo står for mye av verdiskapningen i systemet, de har ikke hatt en tilsvarende mulighet. Nå gjør vi noen budsjetttekniske grep fra og med 2016, der også OPIN og diagnostisk får en andel av disse inntektene. Som i overgangsordning i 2016, uten at de andre mister noe, fra 2017 lager vi en regnemodell som fordeler denne typen inntekter på alle de pasientene, klinikkene som driver med pasientbehandling. Alt i alt så det jo sånn at selv om vi da legger frem det jeg oppfatter som en god og egentlig mer gjennomarbeidet plan for hva vi skal gjøre enn vi har hatt på lenge, så det ikke sånn at det noen mangel på utfordringer eller problemer hvis man vil bruke det ordet. Vi har en
svært høy prosjektaktivitet i UNN. Vi bygger to store bygg her i Breivika og renoverer et stort bygg på Åsgård. Vi står midt i den en veldig omfattende IKT-utvikling som engasjerer masse fagfolk i diverse arbeidsgrupper. Og vi holder i noen klinikker, særlig på psykisk helse- og rusområdet, på med veldig omfattende organisasjonsutvikling. Så det klart det krevende for alle sammen at alt dette skal pågå ved siden av økonomistyring og drift og reduksjon i ventetider. Operasjonskapasiteten jo direkte påvirket av blant annet byggeprosjektet. Vi har to operasjonsstuer mindre her i Tromsø enn vi tidligere har hatt. Vi vet av framskrivingen vår at vi ville fått store problemer med operasjonskapasiteten hvis vi ikke hadde bygd avfløya. Det jo en av hovedgrunnene til at vi gjør det. Så det sånn sett ingen overraskelse at vi har en utfordring. Og så har vi altså en tilleggsutfordring med at vi mangler operasjonssykepleiere. Sånn at vi jobber ganske intenst med det nå. Vi forsøker å kjøpe mer tid fra våre egne ansatte. Vi går igjennom de avtalene vi har med både egne vikarer og vikarbyråene for å se på om vi kan få tak i mer folk. Ledelsen i Oping-klinikken og ANOP-avdelingen fortsetter sitt arbeid med å se på om vi kan bruke de ressursene vi har mer effektivt. Og sist men ikke minst så må vi videreføre arbeidet med å bli veldig tydelig på at det regionfunksjonene vi må prioritere her i Tromsø, og pasienter som skal ha lokalsykehuskirurgi må vi i størst mulig grad behandle i Narvik og Harstad, og på de andre lokalsykehusene i landsdelen hvis pasientene kommer derifra. Men operasjonskapasiteten kommer til å være en utfordring, og den kanskje også en av de største økonomiske risikoene i budsjettet vårt, fordi vi har forutsatt en inntekt basert på at vi gjør i hvert fall like mange og helst litt flere inngrep enn i fjor. Så det kommer til å bli krevende. Den nye pasientrettighetsloven gir en fristdato til alle pasienter. Det en svær omlegging. Og det betyr jo at hvis vi ikke holder fristene sånn som vi lover, så kommer Helfo å hjelpe oss med å sende pasientene andre steder. Og hvis det får noe omfang av betydning, så kommer gjestepasientutgiftene til å øke. Så dette det kjempeviktig at vi får til å styre godt, og vi har laget et verktøy i ledelsesinformasjonssystemet for å få det til, som akkurat nå blitt tilgjengelig. Og det ser sånn ut. Her ukenummerene lista opp bortover ut på nyåret. De blå pasientene pasienter som står på venteliste og som satt på time. De røde pasienter som har en fristdato, for eksempel her i uke 2, men som fortsatt ikke satt på time. Og da ser dere at andelen som nå settes rett på time, den høy. Den strekker seg langt fram mot sommeren. Men det en god del røde, og hvis de røde får anledning til å passere fristdatoen sin, så kommer Helfo til å sende dem ut av regionen eller til private, og vi kommer til å sitte med regninger. I listsystemet så kan man klikke seg inn, bryte dette ned på klinikk og avdeling og seksjon, og komme ned på liste med enkelte NPR-identiteter, altså enkeltpasientnivå, for å følge med dette fra uke til uke. Og det er klart at når vi ser at her noen få allerede i uke 1, så det noen som har en jobb å gjøre før de tar juleferie, for å sørge for at vi ikke får fristbrudd i uke 1. Men nå har vi verktøyet, og det ikke noe annet å gjøre enn å følge nøye med og gjøre denne jobben nøyaktig. Så det utfordringer med interne ventelister, og det mange av dere som peker på at det som vi rapporterer til styret og overordnet myndigheter, de som har fristdato og så videre, det ikke alle som venter. For de som inne i et påbegynt behandlingsforløp, de dukker ikke opp i disse offisielle statistikkene. Og det klart at det en veldig stor utfordring, og jeg tenker at når vi har nådd
de målene vi pålagt å nå for nyhenviste, så blir vi nødt til å begynne å gjøre samme type analysearbeid på de interne ventelisten, og vi må etter hvert rette like stor oppmerksomhet rundt det området. Og det kommer også til å bli en stor og krevende jobb. Så har jeg lyst til å nevne til slutt at vi fortsatt har betydelige utfordringer med lokalsykehusfunksjonen her i Breivika. Vi har ikke klart å løse problemet med pasienter som alle føler hører hjemme hos noen andre. Men vi er kommet så langt som at en prosjektgruppe er i ferd med å levere en rapport med forslag til hvordan dette kan gjøres. Og jeg har en ambisjon om at vi i løpet av 2015 skal få tatt beslutning og begynne å jobbe med en ny og bedre løsning for den generelle lokalsykehusfunksjonen i somatikken i Tromsø. Da skal vi si litt om investeringer til slutt. Her er en tabell med noen tall som viser hvordan pengene nå brukes i Afløya og PET-senter-prosjektet. Og det går etter plan. Når det gjelder Narvik, så ser dere at planen er å begynne å bygge et nytt sykehus i 2019. Det er ingen endring i det. Det har vi fortsatt tenkt å gjøre. Vi har en liten diskusjon med Helse Nord om veiløsninger. Vi trenger å flytte noen av disse investeringsmidlene frem til 16 og 17 for å planlegge og bygge veien til Furumoen, sånn at den er klar når vi skal begynne å bygge selve sykehuset. Og vi har en utfordring med en uløst finansiering av den veien i 2017 akkurat nå. Det skal vi jobbe videre med Helse Nord for å forsøke å løse. Så er det en linje her som viser hva som er disponibelt til utstyr. Og da ser dere at det står beløp rundt 150 millioner bortover her. Og det er for lite. De beregningene vi har gjort viser at vi trenger rundt 230 millioner i året for å sørge for at våres medisinsk-tekniske og allmenntekniske utstyr ikke foreldes. Og hvis vi skal ligge i front, sånn som vi har ambisjoner om, med å ta i bruk nye og moderne metoder etter hvert som de utvikles, så bør vi sannsynligvis ha et utstyrsbudsjett på rundt 250 millioner i året. Vi har utfordringer på dette området. Vi har ikke hatt noe god oversikt over utstyret. Det er vi nå i ferd med å få gjennom et nasjonalt IKT-system for medisinsk-teknisk utstyr, som medisinsk-teknisk avdeling her på UNN faktisk har ledet utviklingen av. Så nå vet vi snart hva vi har. Vi har til nå ikke hatt en godt nok gjennomtenkt reinvesteringsplan, men den har vi ambisjoner om å utvikle i løpet av 2016. Og så skjer det en del nasjonalt på dette området, men det er ingen tvil om at vi har ikke utnyttet mulighetene i markedet godt nok. Vi har for eksempel ikke vært i stand til å kjøpe inn 10 nye CT-maskiner i slengen og få 40% rabatt, sånn som vi antageligvis kunne ha gjort hvis hele UNN og hele Helse Nord hadde opptrådt som en kunde som gjør planlagte utskiftinger av utstyret. Dette har vi tenkt å jobbe videre med i 2016 og tenkt å bli mye bedre på. Hvis vi går tilbake til tabellen her, så er det enkel matematikk at hvis vi plusser på 90 millioner på de rundt 150 som ligger her, gjennom å skape 90 millioner i overskudd, så kommer vi opp imot det nivået vi skal ha. Og det er grunnen til at jeg i dag foreslår for styret et budsjett med et overskudd på 90 millioner neste år. Så klarer vi å skape det overskuddet, så kommer vi til å greie å ha en fornuftig investeringstakt også i årene fremover. Helt til slutt, to ting. For det første så er det i dag åpning av mine behandlingsvalg, som er IKT-systemet for aktiv pasientmedvirkning. Det er utviklet som en pilot i medisinsk klinikk her. Det er tatt inn i nasjonal sykehusplan som en nasjonal satsing, og statssekretæren kommer hit og åpner dette under et fagseminar nede på linken nå i dag. Så der vil jeg bare oppfordre alle sammen som er interessert i å stille opp og lære mer om nye behandlingsvalg.
Og så vet dere det at vi vanligvis deler ut kvalitets- og arbeidsmiljøprisen i dette møtet. Men i dag så er det sånn at det er allerede gjort. Det ble nemlig gjort i Narvik i forrige uke. Og den prisen gikk i år til sengeposten i somatikken i Narvik for deres innsats i det systematiske arbeidet med å implementere innsatsområdene i pasientsikkerhetsprogrammet. Det har de gjort veldig bra. Så jeg tenker at vi avrunder med en applaus til dem. Takk for oppmøtet alle sammen, og riktig god jul. Ta fortjent fri.